Dejando irme. I'll just let you look me up. Ok. Har lyst til å dele kompelinje her med han Rikard som står med lyset på midten. Og lyset står på midten her. Det danner en linje gjennom publikum. Så vi kjører en god gammeldags konkurranse. Og den konkurransen... Eller vent litt, dere er veldig mange der oppe. Kan vi dele dere med rakettkiosken her? Og barn der. Og så får jeg høre dere der oppe først. Og så kjører vi et andre lag her. Så kjører vi et tredje lag der. Jeg er ikke med på det. Vi skal ikke vrenge hele sjælen deres. Vi skal vise meg alt som bor i dere. Denne kvelden i Tromsø i slutten av august 2019. Er dere med på det? Ok. Der oppe først. 1, 2, 3, opp! Er vi videre? Vi kjører her. Vi tar en til der oppe. 1, 2, 3, ha! Jobba! Jeg vil i alle sammen i dag. 1, 2, 3, kjøp! Det er over! Det er over! Det er over! Det er over! Det er fantastisk. Det er fortsatt sånn. Alle sammen. 1, 2, 3, ha!